Alexis, what can you tell us about your goal today? Yeah, I think the goal was a great goal for me, and just fighting on the air and win it, I think it's okay. Okay, are you okay after the injury? Yeah, after the injury, was it not a dangerous injury, it was just a cramp, but I think it's going to be okay for the next games. Okay, thank you very much. You're right. Ja, Per Mathias, hvordan oppsummerer du dagens festforestilling? Endelig så var vi effektive og leverte skåringer. Defensiv struktur var bunnsolid, og vi følger opp fire gode Europacup-kamper med en bortimot perfekt defensiv kamp. Veldig gledelig. Var det vårt beste på Alfheim? Altså, tatt motstanden i betraktning, så var det vel kanskje det. Selv om vi var tøff fight i første 25 minutter, men når vi får uttelling og sånn, da har vi flytt. Hvordan ligger det an med skadesituasjonen i tiden? Det ser veldig bra ut nå. Altså, sist det var ikke noe alvorlig. William er på tur tilbake. Steffen Nystrøm begynner å se lys i tunnelen. Så det, og det er Sisaka tilbake fra OL, så det er positive ting. Og så må vi jo gratulere med borteseieren i Ukraina ja. I midtuka. Hvordan føltes det for selv? Ja, det var fantastisk. Det betydde enormt mye for klubben og for oss alle sammen. Fordi at det å komme til en playoff, det er, og igjen, vi er på kartet der det skjer, og kan spille om Europa League gruppespill, det er veldig inspirerende. Og nå er det Bodø-Glimt som... Ja, nå er det cup mot Bodø-Glimt, og det er en utrolig viktig kamp. Der handler det om å vinne der og da. Det er en stor motivasjon å gå til en kvartfinale, gå til semifinale. Tror du på cupfinale i høst? Ja, det er en sjansen. Første hindring er nå på søndag. Og tar vi den, så kan alt skje. Ok, tusen takk. Ja, Fredrik Bjørk, 4-0 over serielederen. Hvordan føles det? Jo, det kjennes bra. Merkte at de hadde ikke riktig dagen i dag. Og samtidig som vi var bra med bollen och flyttade så de fick löpa mycket efter oss. Och jag tror det var en psykologiskt lite tufft för dem, för jag tror att de hade förväntat sig att vi skulle vara lite slö och lite trött här i matchen. Och det var en väldigt bra match av oss. Spara lite krafter också, känns det. Så lite om dig personligen. Du har ju sagt att du ska dra hem till Sverige efter säsongen. Nu mobiliseras det ju lite för att du ska bli kursen för det. Ja, jag är oerhört tacksam för det naturligtvis. Och nästan lite flö. Men det är ett fint bevis på att man jobbar hårt och så att, men jag har tagit mitt beslut och jag kommer sakna Tromsö oerhört mycket. Och, men så är det. Sånt är livet ibland att vi måste gå vidare också. Och, Tromsö kommer klara sig fint utan mig också. Okej, tack ska du ha. Lycka till mot Bodø/Glimt. Tack ska du ha. Tell us a little about the goal you scored today. I think maybe a little bit easy. Yeah. Easy goal, and Remy told me now I wanted fight with goalkeeper, and I look, there is Cobra, okay, I keeper pass for Cobra, Cobra score goals, it's okay, I think we score 4 goals against first team, Sonopso said, it's very good, I think we are better and better. Last week's was very hard program, it's good now, we played only Sunday, I think we need this. I know you have 10 goals in the league. How satisfied are you with that? How happy are you? Yeah, of course I'm happy. And my father told me yesterday, Djukic, I don't know how to say him, striker in Haugesund, scored 2 goals and he have 12. I think. Yeah, my father, hey, come on, my son. Do you think you can be the top scorer? You have only 9. Okay. Yeah, it's good. 10 is good. I won't score every time. How many goals do you think you can score this year? Very more. 15? 20? Yeah, 15, 16, 17 is good. Okay, thank you. Thanks. Ja, da har vi en gammel kjenning her på Alfheim. Hvordan var det å løpe ut på Alfheim-matta i dag? Du fikk litt blandet reaksjoner. Ja, sånn er det alltid i fotballen. Det må man tåle. Sånn vil det alltid være. Men hvordan vil du oppsummere kampen her i dag? Var det en serieleder verdig?
Nei, det var jo ikke det. Vi taper 4-0, og det er vi selvfølgelig veldig lite fornøyd med. TIL var god. Det var en gjenspilt første gang, da, og når vi går inn til pause med 0-3, så skjønner vi egentlig ikke så mye der man skårer på. Det som er av sjanser stort sett, og det var kanskje ikke sjanser engang, en par av dem. Men sånn er fotballen, og vi gir fra oss enkle feil, og TIL er hissig på, og da blir vi straffet. Tror du det var seriemesteren vi så i aksjonen på Alfheim i dag? Det vet man aldri. Jeg håper det. Vi har fremdeles muligheten. Det er ett tap. Det er mange kamper igjen, og vi skal klare risikeringen. Hvordan føler du at din egen sesong har vært? Du har jo hatt litt motgang i de siste årene. Ja, nei, det har vært en veldig positiv sesong for meg. Jeg har kommet tilbake fra en stygg skade der legene ga meg 50% sjanse for å kunne spille fotball igjen. Så sånn sett har det vært en stor opptur. Ok, takk skal du ha, og lykke til. Bare hyggelig.